I've cussed on a Sunday, I've cheated and I've lied, I'm falling down from grace a few too many times. I found holy redemption when I put this car in drive, roll the windows down and turn up the dial. Cash leads to choir, it gets my cold, cold heart burning up harder than a ring of fire. This wonderful world gets heavy and I need to find my escape. I just keep the wheels rolling, radio scrolling, till my sails wash away. Hva heter du? Maren. Vet du hva? Jeg synes du var fantastisk. Tusen takk. Du sto veldig, veldig, veldig naturlig i det. Du hadde noen sånne små knekker og twang som jeg synes var helt fantastiske. Spesielt den lille refrengen der hvor du går til den lille fansetten. Jeg bare, Så bra. Jeg digger det. Can I get a hallelujah? Wow. Altså, for en prestasjon. Takk. Ja. Jeg har bare lyst til å spørre deg en ting. Hva tenker du med dette programmet her? Hvor er det du har lyst til å komme deg? Langt. Ja, herregud. Da er det meg du må plukke. Så enkelt er det med deg. Altså, da du begynte å synge nå, så fikk jeg en litt sånn Cyrus-stemning over meg, og jeg har jo jobbet med søstrene, så det, jeg tenker bare sånn, jeg vet akkurat hvor jeg skal ta deg. Tom, ja? Er det noen du ikke har jobbet med? Nei. Ja, men jeg føler liksom det blir vanskelig å selge seg inn her med, for det, hvis man er en DJ, så er det fort at folk tenker sånn, han står bare og DJ'er, det er det han kan. Jeg har en musikkteknologisk bakgrunn. Alle låtene jeg har gitt ut har jeg gjort fra start til slutt. Jeg ser superpotensial i deg, og jeg har veldig lyst til å jobbe med deg. Så bra, tusen takk. Altså, jeg elsker jo den låten her. Jeg synes den er en fantastisk låt, og jeg synes du synger jævlig bra. Virkelig. Takk. Men for meg så er det litt sånn, jeg synes at ja, det er en vanskelig låt å liksom vinne meg over med. Men at du synger godt, vi mener at du kommer til å få et godt hjem her. Gleder meg til å se deg videre. Takk. Men vi har jo allerede sett for oss, altså jeg har i hvert fall allerede sett for meg hvor du kan gå inn i denne konkurransen, så du må bare tenke deg hva du vil. Hvem er det du tror kan ta deg lengst mulig? Ja? Jeg har jo sett for meg litt forskjellig da, om hvem som kan finne på å snu seg. Jeg tror kanskje at hun... Ja! Woohoo! Vi kommer til å ha det artig. Takk for at du verdte meg, altså.